Vi skal bruke programmet Sage Modeler til å lage en enkel modell over produksjon i en innsjø. Her har jeg funnet fram to bilder som jeg skal bruke som parametre i denne modellen. En hoppekrepp som skal stå for dyreplankton, og en alge her som skal representere planteplankton. Nå tenker jeg at jeg trenger kanskje noen flere parametre i denne modellen. Det er flere ting som påvirker produksjonen i innsjøen. Kanskje det her med sollys kunne være aktuelt å ha med. Så da vil jeg finne fram et bilde som kan vise det. Da klikker jeg på nytt bilde. Så søker jeg opp bildet av en sol. Da må jeg søke på engelsk for å få noe treff her. Og da velger jeg meg en sol som jeg synes kan passe her, og legge til den. Og da har jeg fått den opp her sammen med de andre bildene. Nå kunne jeg jo funnet flere bilder her for å legge til flere parametre. Det kan jeg gjøre etter hvert. Nå starter jeg med å lage en helt enkel modell. Nå trekker jeg de her bildene. Det som skal bli parametrene da, ned i denne arbeidsflata. Og så kan jeg gi dem navn for at det skal bli litt lettere å jobbe med det her. Ja, da kan jeg gi denne navnet antall dyreplankton. Det er et godt tips å gi parametrene navn som gjør at den blir målbar når vi etter hvert skal gå i gang med å lage litt matematiske sammenhenger mellom dem. Skal vi se det her planteplanktonet, det kan kanskje være mengde planteplankton. Det er jo ikke så lett å telle hver og en av de individene. Og sollys, ja, det kan være mengde sollys det også kanskje. Det går an å endre de tingene her etter hvert hvis man finner ut at det er nødvendig eller lurt. Nå skal vi lage noen sammenhenger mellom de her parametrene. Hva er det som påvirker hva i denne situasjonen? Jo, jeg kan tenke meg at sollyset påvirker jo mengden planteplankton. Så da vil jeg lage en kobling mellom de to. Når jeg beveger musepekeren over et sånt bilde, så får jeg opp et pilikon. Og hvis jeg klikker på det, hold museknappen inne, så kommer det en pil her som jeg kan dra bort til planteplanktonet. Det lyser opp, og hvis jeg slipper knappen da, så har jeg laget en kobling mellom de to, og henger de sammen. Mengden sollys påvirker mengden planteplankton. Og så er det jo sånn at dyreplankton, det spiser jo planteplankton. Så de påvirker jo hverandre, så da kan jeg lage en kobling mellom de to også, fra dyreplankton til planteplankton. Så nå har jeg to parametre her, eller to variabler som påvirker variabelen planteplankton. Så da er planteplankton den avhengige variabelen, den er avhengig av sollys og dyreplankton. Og sollys og dyreplankton er det da vi kaller for uavhengige variable. Nå vil jeg beskrive de her sammenhengene litt mer detaljert enn at den ene påvirker den andre. Og det kan jeg gjøre ved å gå til den parameteren som har en pil til seg. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så får jeg opp en meny her borte på høyre siden. Her kjenner vi igjen mengden sollys, den ene parameteren, og antall dyreplankton, den andre parameteren som påvirker mengden planteplankton. Vi ser først på mengden sollys, og her borte står det da at en økning i mengden sollys gjør at mengden planteplankton, og så er det en boks her der vi må gjøre et valg. Og da er det vel sånn at sola gjør at det blir mer planteplankton, altså mengden øker. Jeg tror i hvert fall det, så da velger jeg det. Og vi kan gjøre det enda mer detaljert her ved å si hvor mye øker det. Hvor mye påvirker sola planteplanktonet. Øker det med omtrent det samme, mye, lite, og så videre. Nå velger jeg det øverste sånn for enkelhets skyld. Og da ser vi at vi får en sånn proporsjonal
sammenheng mellom sollys og planteplankton. Ikke sikkert det er riktig, men det tror jeg i hvert fall på det her stadiet. Så er det tilsvarende for dyreplankton. En økning i antall dyreplankton gjør at mengde planteplankton, ja, da tenker jeg at det synker. Dyreplankton spiser jo planteplankton, så da vil det bli færre planteplankton, sannsynligvis. Og det synker med, ja, da velger jeg omtrent det samme her også. Og nå har vi fått en endring her borte på pilene. Nå er den pila fra sollys blitt rød, og vi har fått en pluss her, som betyr at mengden sollys det påvirker mengden planteplankton positivt, mens dyreplankton gjør at det blir mindre planteplankton. Nå vil jeg kanskje teste denne modellen og se om den kan være brukbar. Da kan jeg gå på den simuleringsknappen her borte. Da ser vi at vi i stedet for bildene, eller bildene blir litt utydelige, og vi får en søyle oppå bildene, og vi får de her glidebryterne på de uavhengige variablene. Så vi kan justere mengden sollys her, og da ser vi at det gir en respons på mengde planteplankton. Og tilsvarende for antall dyreplankton. Mer dyreplankton, ja, da synker mengden planteplankton. Legg merke til at hvis jeg nå skrur av lyset helt her, kjører det helt til bunns, så vil det fortsatt bli produsert planteplankton ifølge modellen min. Og det er kanskje ikke helt realistisk. Hvis vi dobbeltklikker på planteplanktonene nå, så får vi opp den menyen vi hadde i stad igjen. Og her nede så ser vi at vi kombinerer variablene ved å bruke gjennomsnitt, det som er standardinnstillinga. I det tilfellet her så vil det kanskje være mer riktig å bruke en begrensende faktor. Det vil si at hvis mengden sollys er på null, så vil også mengden planteplankton bli null, fordi det kan ikke produseres til planteplankton hvis det ikke er noe sollys. Så uavhengig av hvor mye dyreplankton det er, så vil mengden planteplankton bli null, fordi sollyset begrenser. Så denne kan være grei å stille inn når vi jobber med mange biologiske systemer i alle fall. Da kan vi kjøre en simulering. Vi trykker på ta opp kontinuerlig, og så beveger vi på en av de glidebryterne. Og da ser vi at vi får generert en rekke verdier automatisk i den tabellen. Vi kan lukke den tabellen inntil videre i hvert fall. Og så kan vi nå gå til, ja, vi kan stoppe opptaket. Gå til mengden sollys for eksempel, og klikke på denne ikonet som forestiller et diagram. Og da får vi fram de datapunktene vi nettopp har samlet inn, det vi så i den tabellen. Her ser vi det grafisk i stedet for. Vi har mengden sollys på y-aksen, og så har vi de enkelte datapunktene nummerert oppover her på x-aksen. Hvis du nå vil vite hvordan mengden sollys og mengden plankton påvirker hverandre, så kan vi da peke på mengden planteplankton på selve teksten, klikke og holde nede, og så dra teksten over til x-aksen. Og da får vi inn de verdiene som hører til det med planteplankton. Hvis vi vil bytte om på aksene her, så kan vi bare dra den ene over den andre, og så hoppe de og bytte plass. Så nå har vi en sammenheng her mellom mengden sollys og mengden planteplankton. Nå vil jeg kanskje vurdere denne modellen og se om den stemmer bra med virkeligheten. Hvis jeg har noen data fra virkelige målinger, så kan jeg bruke dem og sammenligne med modellen min. Det går an å hente inn, hvis du har et regneark for eksempel, så kan du importere det og lage en modell ut fra de dataene også, og sammenligne med din egen modell. Da har jeg hentet inn noen data fra et prosjekt her som jeg har liggende. Og her har de målt solinnstråling i ulike måneder, og sammenlignet det med produksjonen av planteplankton i en innsjø.
Da kan jeg lage en graf over de verdiene også. Klikke på graf her oppe. Da kan jeg dra solinnstråling. Det var det jeg hadde på x-aksen i modellen min, så da putter jeg det her også, ned til x-aksen. Og planteplankton på y-aksen. Og da får jeg plotta de punktene også, og jeg kan sammenligne med modellen min og vurdere om det her er, om jeg har laget en god modell, eller om det er muligheter for å forbedre den da. Så da kan jeg gå tilbake igjen til modellen min, legge til nye variabler, endre de variablene som jeg allerede har lagt til, og bygge opp en enda mer kompleks modell som stemmer bedre med virkeligheten enn det jeg hadde laget i utgangspunktet.